Hvis du syns at det virker spennende å jobbe med syn, menneske og teknologi, så burde du bli optiker. Jeg har valgt å studere sykepleie fordi jeg ønsker meg en jobb med mange forskjellige utfordringer og møte mennesker i alle aldersgrupper. På vernepleiestudiet så får vi den medisinske faglige kompetansen, samtidig som vi får den sosialfaglige kompetansen. Og da kan vi være med på å se hele mennesket. Jeg valgte å studere barnevern fordi jeg har lyst til at flest mulig barn og unge i Norge får trygge oppvekstvilkår. I tillegg så har jeg også lyst til at barnevernet generelt skal få et bedre rykte i Norge. Hvis du liker å jobbe med mennesker og liker teknologi, så kan radiografyrket være passende for deg.